Arbeiderpartiet fortsetter sin modernisering av Kristelig Folkeparti, og KrF stemte nylig for å legalisere proffboksing i Norge. Og dere i Senterpartiet viser dere også fra en ny side i denne saken, Liv Signe Navarsete. Ja da, du vet, vi i Senterpartiet, vi er ikke noen sånne sinnapettere som det kanskje kan fremstille som av og til i media. Vi er friske og freidige, og vi har lyst til å ha mye moro i partiprogrammet nå til høsten, så det ja, så for eksempel proffboksing. Ja, men ikke bare det. Vi vil også gjerne legalisere da UFC, du vet hva det er? Nei, UFC, hva er det? Ultimate Fighting Championship. Det er kjempegøy. Det er altså en sånn martial art hvor alt er lov. Det er lov med slag, og det er spark, og det er springskaller over en lav sko. Okay. Så det er kjempemoro. Så for å vise at det ikke er så sirumpa, så ja. Vil dere gå inn for å legalisere organisert vold. Absolutt, men ikke bare organisert vold, også uorganisert vold vil vi legalisere, og blind vold ikke minst. Okay. Altså, det er ikke noe som er så moro som hvis folk blir skikkelig tatt på senga på åpen gate og smash rett ned 9-11, ring dem eller 113 da, som er okay, her er nok et forsøk på å vise at det ikke er så altså, du vil snu imaget en gang til du, har du sett Kickboxer 1? Eller da jeg har to? Nei, det er mine innviktsfilmer, du vet, i Kickboxer 1 ja. Der er det, sånn gjør jeg hele tiden jeg bare tar neven, og så dipper jeg ned glass og lim og så bare, det her gjør jeg hele tiden, sånn ok. Sånn, jeg er opptatt av det. Ja, jeg beklager, Liv Signe, men du virker som en ganske sånn, ufarlig type. Det syns du, ja. Skal jeg si deg en ting? At det er du. Du vet ikke hva du prater om! Okay. Du vet ikke hva du prater om! Jeg har sittet oppe hele natta og hele nøtter og pønsket på det her partiprogrammet. Så står du her og sier at jeg er ufarlig! Okay. Kom igjen! Ok, dette er det bare å komme inn. I Liv Signe og Venstreparti er jo kommet til. Så er det Venstreparti! Har du startet oss?